は、Da Nacho. Wo filmen wir Bahn her? Bahn her. Sehen wir Rotter durch. Weil es geht, Rotter durch. Tschüss. Hier! Wie die Düse, du willst winnen. Alles wieder. Stop humping me, man. Det gjør meg ikke mye. Jeg må få filme skikkelig, da, for faen. Au! Hva er det kuken den er ut? Jeg holdt på trynet. Hva er det kuken den? Nei, kom med Morten og gå. Nei, ikke kom. Få filme rumpesprekken din, altså. Nei, ikke med deg da, Morten. Du fant ikke noe rørlegger, jeg. Du er rørlegger, Morten. Du er født som en rørlegger. Altså, hvorfor går du hele tiden ut og inn av det stedet? Hæ? Jo, fordi du var ferdig å leste den ene. Nei, jeg går ikke det! Jo, for det stod jo idle ferdig. Du må finne ferdig. Nei, jeg gjør ikke det. Ikke din må på bygget først! Vent da, vent da. Jo, gjør det. Greta, kan jeg få dyn når du sitter på? Ja. Nei, ikke øl, jeg. Hva som er night vision? Nei, ikke ta på night vision. Ta så ta over alt lys der inne, nå skal vi se om det fungerer. All right. Har du helt fortsatt? Nei, vent da. Ja, jeg ser deg liksom. Ja, men vent da. Vent da. Du ser liksom bare... Hva skjer nå? Ja, du smiger knulla. Åh, shit. Åh, shit. Åh, shit. Åh, shit. Åh, shit. Åh, knullig navn. Ja! Ja! Du gikk det. Åh! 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 Kom igjen! Anders, ikke gidd å fylle meg, ja. Vær snill. Du feel so bad. Æh! Arsene, arsene. Faen, jeg gikk det her. Om det er nattmodusbo her eller noe, så har du fått banna grått. Gråde jo. Millie? Ja? Har du noe nyttig å si? Ja, nok en gang med deg. Her kom Per, den til å ha vært på toalettet. Ja. Var det... Altså, faen! Jeg har aldri vært en korthet. Spesielt fra meg. Theo, hører du ADCCSS? Så? Ja, vi går skjønner. 1-2. 1-2. Skjønner du det? Vi er jævlig god. Tom fikk det med. Jeg er grøy.
Det blir sånn flimring her, fordi at det ikke... Okay. Se det pøven av meg! Ja, ja. Er det oss der, Theo? Jævlig mye kjent. Få se våpen å forsvinne her! Hei, Terms. Hvem? Slutt. 6 mil. Nei, hun er hjertet. 6 mil. 6 mil. Du fikk det med deg. 6 mil. Det er shit, det. 6 mil! Smil? Ja, nei. Dette var jævlig skummelt. Hun er her og ser deg, men du er ikke her. Nei, jeg hørte med en plass, jeg. Nei, men ta andre. Hun er borte. Nei, min var. Da er hun brukt til den her. Nei. Åh! Er du fresh nå? Har du ikke skjegg lenger? Jeg fikk si på filmen meg! Jeg kjeder meg som bare faen. Nei, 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 gå vekk! Pass, jeg tar det ganske. Det var unødvendig, gå vekk! Det var unødvendig, ta meg bak eier av, tror du. Bare gå inn der og sjekke om kamera fanger fislukter. Ja. Greta fjeset. Ja. Jeg har fikk det faren selv. Ah, det slår lyd. Ah. Det var barn. Spekkhunger. Ah. Wow. Gå inn med håret først, løp og gå inn. Så jeg slår Rumi. Ah. Jeg vet ikke så. Du skal ha sett på døpet. Du blør så faen. Ja, kjønn. Blør du? Blør du, Morten? Ja. Blør du skal få tid av meg. Så faen ikke. Det var så tenk blør du skal få tid av meg. Gud faen, ikke! Jeg snått. Jeg kjente noe. Det er jævla mye. Han faen. Nei, jeg vet ikke hvordan jeg liker han faen. Det er viftet en mann og liksom bare dum. Au, det rinner! Herregud, kom igjen og koselig stund, og så kommer du og rinner meg. Jævla fele trøll. Det var en ny måte på bladet. Jeg fikk det OED og troll opp. Ja. Fjelltøy? Ja. Å, fjelltøy. Ja, faen var det så god. Vi er fjelltøy. Ja, dette er en nattrapport med Arel Pensgaard fra Skreland. Hæ? Blir dette nice? Ja, det blir nice. Vent, vent, det gir deg spotlights. Lys meg rett til trynet når du holder på å snakke. Det blir bra, jeg lover deg. Jeg lover deg! Ja, men det blir jævlig nice. Slutt å filme nå. I natt, så... Jeg sovner først, så jeg har ikke peiling hva som skjedde her. Men du kan spørre Morten Willi, som kommer nå. Morten Willi. Hei! Det er veldig mye feilfising. Av meg. Shit! Dette er dagens ord av... Willi Morten Vestvik, sikkert. Ja, dette er meg, og jeg har fått beskjed om å si noe, og så det sier You motherfucking cocksucker! You don't... Fuck you! Jeg må si det, ja. Du må beskjed om meg, jeg glemte det. I beg your pardon. I beg your pardon. I didn't promise you a rose garden. Hva faen, hva? Hva sa jeg var det? Satt. Min hande. Hva sang var det? Jeg har aldri hørt en rose garden. Det er en kjente sang. Jeg har aldri hørt før. I beg your pardon. I never promise you a rose garden. Ding, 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 ding. Amaleo! Faen!
Ok, chill. Åh, klikke! Billy! Billy, du må være stille. Han trenger så brøler for deg. Han er så sove lite. Denne. Du bommer så faen! Jævlig. Eller jeg barberer han. Ja. Du skjer han ikke, okay. Eller, du må slappe han. Ja, jeg tuller. Slapp han, slapp han. Ja, det er kvann. Slapp han. Slapp han. Hva synes jeg er helt kult hjemme? Nei, slapp han, jeg lover det blir så bra. Kom an, Theo. Nå slapp ikke bak, jeg! Hallo, du chiller. Ja. Theo, slapp han. Slapp han. Vi håller han. Ja. Nei, vent da. Det var bitt med han også. Papira! Vi fant kinder og kolla kjeft. Vi sover rett der. Åh, stille. Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Det er jævlig ekkelt. Du har barbersk om hele trynet her. Jeg tror det er verre med Tio. Ta min dusje. Hva synes du sier som meg? Ja, jeg tror det. Skjede meg ikke. Du sier som en falsk mann. Som Michael Jackson. Asj. Asj. Hele trynet da. Asj, var ikke køm. Da er det stiv med. Var så frisk. Og bør skal bare filme til. Ikke se ut som du skiver litt. Satan, stinker du ute. Han lukter godt. Det lukter sånn at jeg har trynet ditt når du må være. Altså, det er ikke han vasker vekk da han tørker ut. Bare ber skum i håret, det er ikke kult. Nå kommer det håret til å bli jævlig fett. Nå, jævlig fett. Enda mer fettere. Fettere. Ja, faen sikkert. Er det noen gang her, da? Nei. Jeg vasker hendene mine sensuelt. Who the fuck is that motherfucking cocksucker? Who the fuck is killing my computer in the chin? In the chin. Føler du akkurat de samme sangene til? Han tror de har skiftet ut. Om dere har sett den der... Har dere sett han der som gamer på Mugget Forums? Ja. What the fuck's happening to my computer? What the... Så det er rød i ansiktet. Hva er det da? Åh, så løsner jeg rød! Hva er det ikke helt ut? Til med jævla! Jeg sitter bare overtrøtt, og jeg var med i VM. God natt! Hånda meg! Ja, status, Per. Status. Jævlig trøtt og forbanna. Forbanna, men det er ikke bra. Nei, det er ikke bra. Hei, Sven! Hva gjør vi med det da? Sven! Hold kjeft, Morten. Sven! Ja, gå og legg deg, Morten. Hei, Sven! La oss se når du går og legger deg, Per. Sven! Nei. Nå gjør jeg igjen for alle gang du ignorerte meg, Morten. Hæ? Slutt nå, Silje. Se på han da, stakker. Han må jo vinne. Ja, men da er det ikke godt å spille. Ja, men hvis han taper nå, så klikker han og dreper han oss alle. Så tar han livet vårt. Han tar livet vårt. Hva gjør han med det da? Hva gjør han med det da? Det livet han har tatt, hva gjør han med det da? Han driter i det og går legge seg. Han går rett og legge seg. Å, hvem spiller catch game on map? Ja, faen, går du? Nei, nå! Har du hatt det i sånn Max nå? Er det et mål? Nei! Jeg
tror jeg skal klippe den, sånn. Igjen? Ja, faen, dritt hår. Ja. Ja. Ja, nå tar jeg den vekk, altså. Du ber om sikkert. Hva skal jeg kjenne, egentlig? Jeg heter meg, jo. Little Will, hey Little Will. Hei, Sven-Erik, det står med. Ja, det ser ut til det da, men ok. Skriv. Ja vel, skriv ja vel. Ja vel, utrykk din. Nei, drit. Oi, det var feil. Oi, det skjedde noe. Fingusen lager på. Ja vel. Morten, Morten, Morten! Tre ganger digg, er det! Hva skjer da? Du er så linselus, du. Det er helt feil. Filmer? Hæ? Hæ? Hva er linselus? Sånn som du er. Sånn som må komme på TV. Sånn sier alt på kopp. Hva er vi som McDonalds, jeg klarer? Sånn mediakort? Ja. Det sier alt på kopp på TV. PR-kort heter det. Arlen, Arlen, han er linselus. TV-kort. Sant? Og du er tatt av han. Hæ? Du har blitt sånn som han. Så sier han ingenting. She's in church, but she doesn't go. Still, she's on her knees, and Scotty doesn't know. Oh, Scotty doesn't know. Oh, so don't tell Scotty. Scotty.